Dette første parstudien rød av filmen, her vil røyne greie fra hva det skåp og hvordan det skal handfæres. Det nekvar imiskere utgaver av skåpen, men det har alt her i fele at det måtte spenning mot til tog. De gamle skåpene var analog og standalone skåp, men det nødgjør tog blitt talgilt, og firmånen at det så kan bindes til en telt. Og man kan gøyma, eller printa urslitet, eller deile det vi ånder. Her har vi teknet tve raser, i baden oppstillingen kombinantene der som. Avbrådene i hese oppstillingene plasserer mellom pero og pluss, men i hinna teknikene plasserer mellom pero og minus. Peran virker lukka vel om bakføren, men vi ser ikke til at spenningsviren vimisk. Og det skal vi huske om da vi gjør en skåpkanning. Vi er ferdig de neste filmene å gjøre noen verlige skåpmatinger, som typisk kunne se så løs ut. Her vil ha en 12-varslinje, vi vil ha en 0-varslinje og en brukare som stellstorte. Vi vil ha et skåp som mater spenningsene over avbråderen og viser utslutet av teltskudjan. Om brukaren en dysa, så vil skåpmynden typisk se så løs ut.